Vi advarer om sterke inntrykk. Ukrainas påtalemyndighet har startet etterforskning om mulig krigsforbrytelse etter at denne videoen ble delt på Telegram. Det ukrainske forsvaret har uttalt at de har bekreftet informasjon om at videoen viser russiske soldater som henretter to ukrainske soldater som har overgitt seg. De mener videoen er fra landsbyen Stepove, øst i Ukraina. Det skriver The Telegraph. I videoen ser man to soldater som kommer opp fra et hull i bakken. Utenfor sitter det som skal være flere russiske soldater som sikter mot åpningen. Kort tid etter at den andre soldaten kommer ut, åpnes det ild. Ukraina henviser til Genève-konvensjonen der det står at det er forbudt å drepe en motstander som har overgitt seg. Ukrainas president Volodymyr Zelenskyj lovet mandag 4. desember at de skyldige skulle få sin straff. Russland har flere ganger blitt anklaget for krigsforbrytelser etter invasjonen av Ukraina. Kreml har benektet dette. Russiske myndigheter har ikke kommentert innholdet i denne videoen, skriver CNN.